Hei alle sammen, og velkommen tilbake til Norway Twins. Jeg Guro, og i dag skal vi ha DIY julegaver. Pia og jeg skal vise dere to veldig enkle og veldig kjappe ting å lage som dere kan gi bort i julegave. Og den første, det er fuglemat. Sånn som bestefar er kjempeglad i å mate fuglene sine, så det vi tenkte er at vi skulle lage fuglemat, eller sånne som du kan henge opp i treet, vet du, med fuglefrø og sånn, i julefigurer. Så det du trenger, det er fuglefrø. Eller du kan blande din egen blanding, men vi var sleipe og kjøpte sånn ferdig. Du trenger flott matfett, et par sugerør, en saks, og så trenger du litt pepperkakeformer med et bakepapir under. Det første vi skal gjøre er at vi skal smelte fettet. Det gjør vi i en kjele over lav varme, fordi vi vil ikke at fettet skal koke. Hvis det begynner å koke, så må det avkjøles litt før du putter opp i frøa, eller så blir frityrsteker du frøa. Og jeg tror ikke at fuglene ville satt pris på frityrstekte frø. Det trenger de ikke. Så da bare tar vi litt. Jeg kommer ikke til å bruke hele den her, jeg kommer til å bruke cirka halve, og tar det på en kjele på med den. Nå har fettet smeltet og er nå helt flytende. Det har ikke kokt. Yay, jeg fikk det til! Så nå tenkte jeg at vi skulle slenge oppi fuglefrøet. Jeg tenkte jeg skulle ta litt og litt oppi her, røre til jeg får den konsistensen jeg tenker at det skal ha. Fordi... Ja, men da bare begynte vi da. Vær forsiktig når dere heller, folkens. Jeg endte opp med å bruke 200 gram fett og ca. 1,1 kilo med fuglefrø. Det ser jo ganske bløtt ut enda. Men det jeg tenker er at nå putter vi det i formen, og så skal jo på en måte det her stivne igjen. Og da bør jo det være ganske bløtt å starte med, fordi at fettet skal jo være det som holder figuren sammen. Så jeg tenker at det her er bra. Vi begynner med det store hjertet, og så tenker jeg at vi bare putter... Jeg vil jo også at bestefar skal ha mulighet til å henge det her opp på treet. Så det jeg gjør er at jeg har klippet en liten bit av sugerøret, som jeg nå trer nedi her. For da forhåpentligvis så størkner det da med et hull der. Så da bare fyller vi de andre formene våre. Nå som formen er fylt og vi har satt sugerøret i alle sammen sånn at de kan henges opp, så setter jeg dem litt inn i kjøleskapet bare for å hjelpe stivningsprosessen i gang. Ellers kan du la dem stå fremme på benken i noen timer, og så ser vi hvordan det blir når det har stivnet. Fuglefrøformene har stått i kjøleskapet i cirka 1,5-2 timer. De trenger nok så mye i kjøleskap. Jeg har laget noen som står utenfor kjøleskapet, for jeg vil bare se om den stivner da også, og den har begynt å stivne. Det jeg nå skal gjøre er at jeg skal ta det ut av formene, men så skal jeg pakke det inn i plastfolie, og så skal jeg oppbevare dem i kjøleskapet frem til vi skal pakke det inn i julegave, for det her er jo en julegave til bestefar, og bestefar ser ikke på videoene, derfor kan vi si det. Men, her har vi da nøtteformen vår. Som dere ser så har ikke sugerøret gått helt igjennom, men hvis du bare forsiktig lirker det igjennom, så er det ikke noe problem. Så da har vi fått et hull helt igjennom som vi kan tre en tråd igjennom. På grunn av det er fett i de her, så går det veldig lett ut av formen. Men vær fortsatt forsiktig sånn at ikke du presser i stykker noe, eller noe sånt noe. Den her kommer til å gå litt i... Litt sånn... Oi, sånn.
Ja, ja. Sånn skjer. Det går fint. Så tar vi da en grønn tråd. Som jeg knyter en knute her. En dobbeltknute. Bare for at den ikke skal liksom sjangle frem og tilbake. Så måler jeg at tråden er like lang på begge kanter. Jeg knyter ikke den her sammen, for jeg tenker at noen må, du må kanskje gjøre det på treet. Eller i hvert fall rundt treet, så derfor så knyter jeg dem ikke igjen. Men her har vi da hjemmelagde fuglematfigurer. Jeg vet ikke hva det her heter. Maisboller, men det er ikke mais. Hjemmelagd fuglemat. Så, yay! Jeg skal lage et T-tre. Noe som Kuro har påpekt at det er vanskelig å si, og det er det faktisk. Men det her er bare en litt morsom måte å gi bort te på. Hvis du har en venninne som elsker te, så kan du lage det her med masse forskjellig type te, og gi det samme en kopp, for eksempel. Eller du bare kan gi T-tre i sin helhet. Men det du trenger da, er bare en tom tørkerull-dings. Og så trenger du te. Og teip trenger du også. Du trenger da bare en liten teipbit. Det er jo greit å ikke feste det for mye, for at mest sannsynlig så vil jo personen som får dette te-treet ta av teen. Men jeg vil ha da en liten bit som skal være stammen. Og så bare teiper jeg på teposen sånn. Vri litt på den. Og så er dette bare... Dette er sånn... typisk eksempel på situasjoner der man skulle ha tre hender. Jeg tror jeg kommer til å få fire poser rundt. Sånn, ja. Hei, hvor går det? Det er fin og rett. Det er da lag nummer én, og så legger vi ned igjen. Nå skal vi gå litt høyere opp. Cirka sånn. Og så setter vi neste. Jeg har funnet ut at det beste nå er at man ikke henger dem rett over hverandre, men at jeg nå henger neste over skjøten. Hvis dere skjønner hva jeg mener med skjøten, er da liksom over der to poser møtes. Som jeg sa, dette er umulig å gjøre med to hender. Da er treet nesten ferdig. Jeg vil gjerne lage noe som kan være på toppen her. Og da tenkte jeg at jeg skulle lage en T-stjerne. Da trenger jeg fem til. Og da er det bare å lime T-posene sammen. Og da legger jeg dem litt sånn skjevt, sånn at det skal bli en stjernefigur. Jeg teiper da på sugerøret bak her. Og så tar jeg en siste stjerne som jeg skal teipe oppå der igjen. Og så kan vi sette den på toppen. Det var våre to hjemmelagde DIY julegaver-tips. Hvis dere lager noe av det her, eller er det noen spørsmål rundt det her, så legg igjen en kommentar, så skal vi svare og gi dere tips. Tusen takk for at dere så på, og så snakkes vi. Ha det!